Teipen, da. Ja, ok, da gjør jeg det. Du, da. La det være litt stille, liksom. La det være litt, så vi har den litt fade opp på, liksom, før vi begynner. Ah, dø. Nei, dø. Dø. Du. En, deux, trois, quatre! Men nå kan fly nå. Ja, ja, ja. Ok. Ok. Da tar vi og spiller det en gang, og så begynner jeg. 1, 2, 3, 4. Satt og dilla og dalla en kveld. Drakk litt vin og følte meg vel. Ringde rundt til alle jeg kjente. Jeg har lagt en sang, nå du sikkert spende. Men de var ikke så glad for at jeg ringte klokken to på natt. Og de var ikke så veldig klare for det. De skulle sove og det var litt sent. Det passet ikke så godt å snakke med meg akkurat nå. Men sangen min, den var jo jævla bra. Ingen ville høre på det jeg sa. Så nå var tida inne for sprit. Lugget seg på jæse og snakket skit. Så gikk jeg tomme for røyk. Og jeg måtte ut en taxi ned til Sandnes for å kjøpe mer av prins. Satte på den kule sangen. Hadde jumper på vrangen og åpnet vinduet og plystret etter noen kvinns. Satt der og trykte til klokken blei tre. Med tanker to piratfisk og litt i R&D. Så blei jeg skikkelig pisset fridas. Klokken fire så måtte jeg gå dass. Ramla ned den jævla trapp og fant fan ikke Windows-mapp. Og nå begynte det å bli skikkelig sent. Jeg før jeg sovna med klener på. Hadde fått nok å drikke nå. Dagen derpå kunne jeg ikke gå beint. Det var vel egentlig alt. Men nå kommer det kraskelig fra. Ok. 1, 2, 3, 4. Satt og dilla på tallene. Drakk litt vin og følte meg vel. Ringde rundt til alle jeg kjente. Hei, jeg har lagt en sang, nå du sikkert spende. Men de var ikke så glad for at jeg ringte klokken to på natt. De var ikke så veldig glad for det. De skulle sove og det var litt sent. Det passet ikke så godt å snakke med meg akkurat nå. Men sangen min, den var jo jævla bra. Men ingen ville høre på det jeg sa. Så nå var tida inne for sprit. Logger seg på IRC og snakker skit. Så gikk jeg tomme for deg. Jeg måtte ut i taxi ned til Sandnes for å kjøpe mer prins. Satte på den kule sangen. Hadde jumper på vrangen. Og åpna vinduet og plystret etter noen kvinns.
satt der og trykte til klokken blei tre. Med tanga tok jeg rådfisk og ledig av et li. Så blei jeg skikkelig pissen vidas. Klokka blei fire, så måtte jeg gå dass. Ramla ned den jævla trappa, fanns var ikke vinduesknappa. Da begynte det å bli skikkelig sent. Og jeg sovna med klærne på. Jeg hadde fått nok å drikke nå. Dagen derpå kunne jeg ikke koppa i. Fullstendig ute. Overalt. Og Jan, gidder du å ta litt mer vin til meg? Hæ? Tror Jan. Ja, skal vi ta en til først? Jeg røyker en streng. Ja, ta en til, og så er vi ferdig, så legger jeg. Ja, skal vi gjøre det? Hæ? Hva da? Det var jævlig bra. Hva? At vi har du badeklær på. Ta en Nei, til, jeg kan ikke bade nå, jeg. Men dere kan hoppe i badekar, dere. Badekar? Bassenget. Jo, da blir vi så på skikkelig. Men legg fra deg gitarren for deg. Jeg skal ikke ut i det, jeg har underbukser på meg. Ja, men kan du ikke skifte nok? Ja, men dere kan hoppe ut i. Kan du, Mami? Ok. Thank you very much. Okay, skal vi bare prøve enda en gang nå? Ja. Ok. 1, 2, 3, 4. Satt og dilla og dalla i kveld. Drakk litt vin og fulgte meg vel. Ringde rundt til alle jeg kjente. Jeg har lagt en sang, nå du sikkert spennende. Men de var ikke så glad for at jeg ringte klokka to på natt. De var ikke så veldig klare for det. De skulle sove og det var litt sent. Det passte ikke så godt å snakke med meg akkurat nå. Men sangen min, den var jo jævla bra. Ingen ville høre på det jeg sa. Så nå var tida inne for sprit. Lugga seg på IRC og snakka skit. Så gikk jeg tomme for øyg. Og jeg måtte ut i taxi ned til Sandnes for å kjøpe bare prins. Satte på den kule sangen. Hadde jumper på vrangen og åpna vinduet. Og plutselig etter noen kvinns. Satt der og trykte til klokken blei tre. Med tanker to piratfisk og lyd i radi. Så blei jeg skikkelig pissefridas. Klokken blei fire, så måtte jeg på dass. Jeg ramla ned den jævla trappa, fant fan ikke vinduesknappa. Nå begynte det å bli skikkelig seint. Og jeg sovna med klærne på. Jeg hadde fått nok å drikke nå. Og dagen derpå kunne jeg ikke gå beint. Ok. Har du en røyk, tror jeg, igjen? Yes, sir.
Jeg føler liksom ikke at jeg kan flytte meg herifra. Nei, det er ikke det. Går du inn eller går du opp?